Stabæk ute etter å revansjere cupfinaletapet for Vålerenga. Daniel Nanskog på hugget fra start hjemme I nye Telenor Arena og griper sjansen når Martin Andresen feiler etter 19 minutter. Mister Andresen, ut til Livli! Martin Andresen sparker ned Nanskog noen minutter senere og får gult kort. Stabæk fortsetter å kjøre over Vålerenga. Nyinnkjøpte Daigo Kobayashi med sin raffinerte høyre fot skaper sjanse etter sjanse for bæringene. Bra igjen og glimrende av Perkins! Kobayashi. Praktfull passning! Nanskog på volley, men til side for mål. Stabæk med frispark fra skrått hold. Kobayashi får en frekk idé. Ingen god omgang for Vålerenga som I tillegg til å bli rundspilt også mister Martin Andresen når han får sitt andre gule kort like før pause. 10 mot 11 får Enga en god start på andre omgang. Troy Perkins sikter på Mohammed Abdelaue. Så setter han I gang mot Moa. Meget bra I gang så! Og Moa løs og alene igjen! Og det 1-2! Og det matchvinner I begge endene! Men det langt mellom Vålerenga-angrepene. I motsatt ende fortsetter Stabæk å skape målsjanser. Palmiravn Palmason god for hjemmelaget og sikker I avslutningen etter 60 minutter. Islendingen øker til 3-1. 4 minutter senere han på farten igjen. Kommer han tilbake? Og stolpe! Det var Palmason igjen det! Kobayashi en aldri så liten åpenbaring. Rundlurer Kristoffer Hæstad, men får ikke straffespark. Dermed ender det 3-1 I Telenor Arena. Stabæk overbeviser en uke før seriestart og vinner superfinalen 2009.